mange debutanter i løpet av året, og resten av dem har vi her. Nok så ulike erfaringer har dere vel gjort. Noen av dere har gjort én sending, andre har jobbet med serier. Kan dere si litt generelt om hvilke erfaringer dere sitter igjen med etter dette året? Turi? Ja, jeg synes det har vært en veldig utfordring da, personlig, å gjøre det. Og det å skulle sitte, som vi har gjort, på en direktesending annenhver lørdag, det er veldig rart, men det gir en veldig nærhetsfølelse også da, fordi folk sitter der og da. Men det er klart det at å gå gjennom alt dette med også medieoppmerksomheten og sånne ting da, det gjør at du lærer deg å kjenne på en litt annen måte, og at alt blir ikke helt det samme etter at du har vært gjennom en sånn kvern. Det gjør det ikke. Ja. Ellen Marit, vil du si at dette artet seg annerledes enn du hadde regnet med på forhånd? Både og. Jeg synes jo det ble veldig mye sånn oppmerksomhet på Jon og meg som programledere, og kanskje ikke så mye på temaene vi tok opp. Og jeg synes temaene var mer viktige, i hvert fall for meg, og jeg tror det samme mente Jon også. Petter, du hadde jo en god del erfaring fra nærradiovirksomhet, og hadde selvfølgelig da sittet for åpen mikrofon mange ganger, men ble det annerledes å jobbe i fjernsyn? Ja, når du sitter i nærradio, vet du, så bør du ikke se så fager ut som du er ubarbert og shabby og har øya litt i kryss, så gjør ikke det så veldig mye. Så det synes jeg var for så vidt et lite sjokk når man begynte med TV, at man mer måtte tenke på seg selv som en visuell person, og det har jeg aldri gjort før. Jeg har jo sett deg i speilet, selvfølgelig. Nei, og så er det også dette med mediefokuseringen som jeg tror sikkert gjelder, eller det er helt opplagt at det gjelder mye mer for de som har lørdagskveldsprogrammene. Det skjer jo veldig lite i Norge i helgen, så har det skjedd noe på TV på lørdagen, så er avisene full av det på mandag. Og jeg har jo også jobbet med et litt smalere felt med pop- og rockmusikk, og for de som er interessert i det, så er det omtrent som religion og alkohol i Norge, men det er mye følelser engasjert, men jeg har i hvert fall vært spart for de verste utslagene som dere har opplevd i lørdagssirkus og deg og Jon og sånt. Ja, om du har blitt spart, så vet jeg ikke om Sissel ble det. Altså, du var jo gjennom en produksjon som hvert år har veldig mye oppmerksomhet knyttet til seg, nemlig Melodi Grand Prix. Ja. Fortell litt om det. Jeg vet ikke om jeg skal begynne en gang. Ja, hva skal man si om den saken? Jeg er enig med Turi og Anne-Marit akkurat dette med oppmerksomheten. At du får så mye oppmerksomhet på din person, som jeg synes er veldig slitsomt. Det synes jeg var fryktelig plagsomt. Og det er det enda ingen som skjønner. Det er ingen som skjønner, ja, men kjære deg, det må jo være fantastisk å bli sånn kjendis over natten og alt det der. Men det var liksom ikke poenget for meg. Poenget for meg var å gjøre en bra jobb, og det var det jeg ville gjøre. Og jeg jobbet hardt med det, liksom. Og så ble det, akkurat det ble borte på en måte. Det ble din person, ikke sant? Hvordan tok hun seg ut, og fikset hun dette? Var hun nervøs, eller var hun ikke nervøs? Men jeg tror at vennene mine som satt rundt og så på var nok mer nervøs enn det jeg var. Fordi så ble jeg ringt på, Gud, takk og lov at jeg er ferdig, liksom. Jeg har vært så nervøs. Men jeg hadde jo egentlig ålreit når jeg var på scenen. Ja, visst. Da syntes jeg at det var gøy. Men alt før syntes jeg var plagsomt. Men det var en veldig interessant opplevelse. Utrolig. Rita, du har vel kanskje ikke fått svelget inntrykkene helt, og i hvert fall ikke fordøyt dem. Hva vil du si? Nei, det har jo forandret seg litt underveis. Første gangen, så etter første sending, og når studiolyset ble slått av, og det ble tomt i sirkuset, og ingen sa noe, så ble jeg veldig tom og litt deprimert, både den kvelden og dagen etterpå. Det føltes så rart, liksom, å ha gitt ut så mye uten å få noe tilbake med en gang. Det er jo det spesielle da med TV. Samtidig så er det godt å være direkte, synes jeg. Fordi at da vet du i hvert fall at du er der og da i stua til folk. Det er utfordringen, og det er det som gjør at det får akkurat den spesielle nerven da. Ellers så, de tankene har gjort meg at jeg enda er veldig ydmyk i forhold til det mediet vi jobber i da. Det er så svært, og det er nytt fortsatt, og masse jeg ikke skjønner, og det er fryktelig mange folk. En 30-40 folk i alt som fyker rundt når du skal på sending, som liksom sminker på deg og retter på klærne og sier pass på den foten der. Det er ikke alltid det går like bra, men liksom det er så mye da. Akkurat. Ja, Steinar, du har jo vært mye i fjernsyn.
men i annen sammenheng enn det du har gjort.